Øyvind Storbekken, han kan faget sitt og håndverket sitt. Han kan støpe i bronse, han kan skjære i tre, han kunstsmed og skulptør. Og da han nylig takket for seg på Statens kunstakademi, så var det mange som følte et tap. Nå viser han seg sin egen kunstneriske produksjon på heltid. Og hvorfor har da jeg valgt meg akkurat Øyvind Storbekken? Det er fordi at jeg oppfatter at selv om han er en solid fagmann på alle måter, så opptar han seg mer av selve ferdigheten og det han skal fram til enn av fagdisciplin. Han opptar seg mer av etikk og estetikk og er engasjert framfor å være en nøytral observatør i livet. Og legg mer vekt på kroppens viten. Jeg vil nesten se det sånn at det han gjør er sanselig erfart, kroppslig gjort, framfor den bevisste viten vi har oppi skallen. Det sa jeg om deg, Øyvind. Og da må jeg jo spørre deg som lærer og kunstner, hvordan synes du selv at du forvalter den viten og kunnskapen du har? Nei, selv så har jeg liksom inntrykk av at dette er noe jeg bærer med meg som en verktøyskasse, eller en form for skattkiste som jeg liksom bærer med meg i tilværelsen. Når du forsvinner, så er den bort, liksom? Nei, den er jo ikke borte, for du deler jo ut i alle retninger til folk som da er interessert, og som folk som bruker denne viten til egen erfaring og eget behov. Da jeg skulle møte deg, så spurte jeg kona di om, har du ikke noe skriftlig som du kan sende meg, så jeg kan liksom... Og så har du skrevet noen ting. Nei. Det er klart at når en har et så intenst forhold til håndverk og det faget som jeg er i, så sitter det på en måte inne alt det som jeg på en måte liksom disponerer. Det sitter inne i meg selv. Og, nå skal vi se på den kalven vi har tatt med oss ut på flåta på Trollvaren her. Hvordan blir den til? Hvordan blir en sånn kalv utfanget? Det er klart, opplevelsen er jo det første som kommer. At du griper tak i selve den opplevelsen av å ha sett en reinsdyrkalv liksom nyfødt, som reiser seg opp, og som har en eventyrlig vilje, nyfødte dyret, til å kravle seg etter mora si og komme seg av gårde. Det er en opplevelse som går rett i hjertet, og det gir en stor kjærlighet til det miljø og reinsdyret. Ja, jeg kunne nesten merke at det er noe du har sett og opplevd, og det er akkurat som du har fanget en sånn intim essens, på en måte så angår livet, som er veldig rørende, for den er jo så full av pågangsmot, som du sier, så yndig. Og det som da er litt paradoksalt, er jo at du får fram det her skjøre, livskraftige vesenet med et ganske kraftig redskap. Ja, når jeg arbeider sånn, så gjør jeg jo veldig mange studier i forkant, slik at jeg kjenner og vet hvor jeg vil hen. Hvordan gjør du studiene da? Tegner du eller modellerer du? Jeg modellerer jo. Jeg modellerer jo alle ting. Men når det er gjort, og som sagt, jeg har motet mobilisert, og men du vet hva du skal ha inne i trestokket? Oppgaven er gjennomtenkt, og saga er i høyt turtall. Da er det liksom... kommer ikke tvilen tiltatt til det gode, det kjenner jeg igjen fra å skrive. Det gjør ikke det. Nå må vi få demonstrert redskapen her, som vi ser på trøndersk. Ja, det er kraftige saker. Når den har så kraftig redskap som det her, så er det på en måte... Da er det, har den liksom ingen mulighet til å gjøre feil. På en måte, alt må ligge til rette, og slik at den skjæringen her blir mer en form for, nesten en sånn, ja, hva skal jeg si, en form for performance, enn at det blir et gjennomarbeidet sak. Ja, du må, første skjæringen, så må du treffe. Jeg må treffe, ellers så blir det bare ved å flise ut av det. Ja, dette er en stor stokk som du henter ut. Hvor trestokk er det her da? Dette er en afrikansk trestokk, bibolo, som er kommet fra Øst-Afrika. Nøttetre, er det? Nøttetre. Ja. Det er veldig ru overflate. Du driver ikke å finslipe med fruktkniv og sandpapir. Nei, det er jo da viktig, kan du si, at det er det grove redskapet som i kombinasjon med opplevelsen av det skjøre og fine, som på en måte liksom framhever det her, det motsetningene. Så på en måte så er det altså i det øyeblikket du får en tanke om hvor du skal lage at den her blir til,
Det er helt klart at det er opplevelsen som må være det store. Ja, men akkurat som oss da, så har vi bare en sjanse når vi blir født, og sånn er det med kalven her også. Sånn er det med kalven min også. Ja, øyeblikkets kunst. Ja, og det nytter på en måte ikke å forsøke to ganger. Skal vi sette oss? Ja. For jeg var på åpning av utstillingen din nettopp, og da treffet jeg mora di og søstra di i dokua, og de sa at det var en gang du hadde stått på tunet i Tolga og treffet ut. Med en stor stokk. Ja. Og da fortalte han at det var et visst temperament som kom til syne i Nøyvind. Det er klart at da gikk det så, altså ut gjennom vinduet så det suste. Jeg hørte at det var en del barnskap også. Ja, da, det er klart at det blir jo alltid sånn. Så temperament må han jo ha når han arbeider på det viset her. Det er klart. Ja, men du jakter på dyr i virkeligheten, har du? Det gjør jeg, og jeg er på en måte ute etter å skaffe meg et grep om alle sider av tilværelsen. Å få et forhold til mesteparten av livet. Og da er jo det på det å, når den først er definert seg som kjøtteter, at den også på en måte tar grep om den siden. Så du vil skjøte dyrene du skal ete selv, og så, som en mann, jeg har sagt? Ja, jeg har i hvert fall et forhold til det, og det å kunne dra på jakt og hente hjem det kjøttet som man spiser i løpet av året, det er for meg en gjør at jeg føler at jeg hører til her på jorda. Det er så mye snakk om det her i forbindelse med kval og elgejakt. Og hvis du ikke treffer et dyr da? Det er klart at det er et krav som vi må sette alle jegere, at vi holder oss i en slik kondisjon og slik form, at vi er i stand til på en måte å gjøre dette her som en etisk handling som vi må forholde oss til, og vi kan ikke være med på å ta liv uten at vi gjør det på en skikkelig måte. Mm. Vi må kunne drepe med et skudd og gjøre det. Men hvis du ikke treffer? Hvis jeg ikke treffer, så er jo det en tragedie, og det er noe som vel i visse sammenhenger kan skje, men det skal ikke skje. Mm. Du skjøt altså dyrene du et, og du bygger eget studio, og du bygger på huset ditt, og er håndverker. Og, hvordan går det an som moderne mennesker å leve av sånn? Det er klart at det koster jo. For tida til alt? Det er klart at vi må bare... Altså, jeg må ta meg tid til det, for det er en del av meg. Mm. Og det er klart, det er veldig mange som er opptatt med å drive... Altså, karriere og prosess fremover, men jeg er mer opptatt av at vi har det godt her mens vi lever. Mm. Jakt på snakket vi om sist vi møttes, at det er på en måte overskrift for deg. Hvis du kjenner godt etter, hvor er det du egentlig jakter på når du jakter med motorsag eller børse, eller hvor du bruker? Det er jo altså øyeblikket, å få tak i øyeblikksopplevelser som gjør at du skjønner at du har skjønt mer det. Det er at den griper tak i livet og får tak i de øyeblikkene som gjør at den liksom skjønner at den er en del av tilværelsen. Skaper du for deg selv? Eller gjør du det for at andre skal se det? Jeg gjør det jo for meg selv. Ja. For det er jo bare gjennom det at den gjør det for seg selv, at den på en måte vokser som et menneske. Men når du lager noe for utstilling, tenker du da på at du skal nå andre? Jeg håper jo at andre, gjennom det jeg har sett, og kan oppleve tilværelsen rundt seg. At de gjennom mine glimt og kan få aha-opplevelser og skjønnhetsopplevelser som jeg har fått. I ungdommen så brøt du opp og tok turen til Middelhavet med en seilbåt. Det var stort for en østerdøl. Det var virkelig... Du var lenge også? Ja, vi var borte et år, og det å kunne reise rundt i Middelhavet og bruke all den tiden han trengte til å få grep om kunsthistorie og antikkhistorie, det var stort. Så det var et slags vendepunkt for deg? Var det da du kom til at du skulle bli det du var? Det var da jeg kom til at det var bildehogger jeg måtte bli. Ja. Ja, du har jo vært, som jeg sa innledningsvis, så kan du jo mye rart. Smed og treskjærer og formingslærer, og du har bestandig opptatt deg med det. Ja, det har vært, altså håndverket har en veldig sentral del av livet mitt. Og alltid når jeg har problemer med skulptur og med de tingene jeg jobber med, så vet jeg at jeg kan gå tilbake til håndverket. Og der vil jeg alltid finne altså, stor glede og stor tilfredsstillelse. Mm. Men i seg selv, så er, for meg, så er ikke håndverket noe mål i seg selv.
Det er jo alltid det der som er utover håndverket som gir de store opplevelsene. Mm. Det var en kollega av deg som kalte deg en egypter. Hvordan mente du med det, tror du? Jeg føler meg jo veldig knyttet til tidlige kulturer. Egyptiske kulturen, greske kulturen, men spesielt den egyptiske, den fascinerer meg nå enormt. Var det der du fant den der taugstumpen ja, som du kjent fra Tolga? Det er klart at når en østerhøl kommer og finner et lite redskap som jeg selv har vært med på brukt, som ligger da i Nasjonalmuseet i Kairo, da varmer det hjertet, det gjør det. Det er et godt stykke da, fra Nord-Østerdalen til Tunis og Algerie og Marokko og der det har vært. Ja. Men det er kanskje sånn i vår tid at man må en tur i verden for å vite hvor den står. Jeg unner alle å komme ut for å se både hvordan det er ute og hvordan det egentlig er hjemme. Mm. For det å få distanse på ting er viktig. Mm. Under letingen din så har du fått deg noen, som du har sett, særdeles høyt, noen helter. Og bakom stubben her så har vi et par bøker. Den ene heter, du kan jo se det selv. Ja, den ene er jo en som sikkert mange kjenner, og det er jo Rodin. Mm. Og jeg må jo si at i vår tid så er det vel Rodin som har på en måte for meg vært den store formforståelsen når det gjelder anatomi. Mm. Det er der jeg har oppfattet liksom de, og lært liksom det grunnleggende. Mm. Bortsett i tillegg da, til den skoleringen jeg har hatt her i Norge. Mm. Og Rodin har jo, altså var jo på sin måte som Michelangelo var i renessansen, at han satte noe nytt inn i forståelsen av anatomien i sin tid. Så har vi en annen kar som har langt mindre produksjon enn Rodin. Det her ja, han er jo, kan være artig for folk som har lyst til å finne lære om skulptur. Det har vært fryktelig artig for meg, nemlig også bli kjent med. Det er jo en litt kar som har holdt og er veldig anonym, og det er Medardo Rosso, som var italiener og har virket både i Italia og i Frankrike. Og han har en veldig liten produksjon. Mm. Dette er en gipsbyste som er belagt med voks. Ja, vet du, det minner meg om fosteret. Fosteret er også belagt med voks, ja. Og så er de ekstremt følsomme og intelligente. Den slo meg når jeg så den gutten. Hva den heter? Jødisk. Det er en jødisk gutt. Og den har en inderlighet og en varhet som på en måte altså virker veldig sterkt på meg. Den her følsomheten som er lagt i formen og i overflata på den her figuren her. Det som slo meg var at du lignet sånn på han selv. Ja. Det av utseende. Han var altså mye hår i ansiktet og samme robuste typen som du. Det har vel kanskje noe med fysionomien, jeg vet ikke at vi fant hverandre, men han har hatt en veldig liten produksjon, som sagt, og den vesle produksjonen han har hatt, den står som en påla i kunsthistorien, og jeg sier, det er ikke mengden som på en måte skaper oss ettermæle, det er kvaliteten og hva vi har forstått. Du har jo gått og lært hos Per Palle Storm, og i et intervju tidlig så sa han at han var en innbitt forbannet naturalist, og at veien gikk gjennom naturen. Er det ditt motto også? Jeg har også hatt stor glede og stor nytte av å studere og gått i lære hos Per Palle Storm. Det er klart at vi er jo alle forskjellige måter å nærme oss problematikken på, men at det, hans ord er gyldige, det kan jeg underskrive på, i hvert fall for meg. Mm. Men i vår tid så kan du si at det viktigste med naturen er jo det at den er trua, og at menneskene manipulerer med naturen. Jeg tenker på bioteknologi, og hvordan er det for en skulptør som er jakter på det naturlige, og lever i en sånn tid? Engasjerer det deg? Jeg må jo si at det engasjerer meg, for jeg synes, eller jeg mener jo da, at det er viktig at vi griper tak i livet rundt oss og forholder oss til det, slik at vi på en måte forvalter omgivelsene våre med en utifra en etisk norm, slik at vi ikke tar tak og bruker dem som forbruksvarer og spekulerer
i naturen ute, så at vi heller foretar oss, at vi heller holder altså grep om det vare skjøre livet som vi forvalter. Hvis folk er misfornøyde med sånn som de ser ut i omgivelsene sine, og sier at de har feil nese eller for små pupper, eller er det da noe galt i å forskjønne det? Altså, skjønnhet er en sånn definisjon som vi er blitt pådyttet. Altså, det er normer som vi er blitt pådyttet, og jeg synes det er egentlig helt forkastelig å ikke altså, ta til takke med den skjønnhet som naturen tross alt gir oss. Hvordan synes du det er vakkert selv? Hvis du... Altså, det vakkert er den naturlige form, og det finnes ikke noe for- eller bakside på noe. Det er like vakkert i begge ender, som min professor sa. Altså, rumpehullet er den andre enden av din elskedes rosenmunn. Og det er klart at... Ja, det er klart, så man må ta med alt. Ta alt, og det har ikke noe med altså, skjønnhet er naturlig form. Mm. Sist vi snakket sammen, så sa du om døden, at den var en venn, ikke romantiserende? For mange kan det nok synes sånn, og spesielt for de som står i situasjoner og har den tett ved siden av seg. Men det er veldig rart hvor vi har fjernet oss ifra det forholdet til det elementet. For det er jo tross alt en del av livet. Og hvis ikke vi erkjenner at det er det som er enden og slutten for oss alle sammen, og den kan komme før eller senere, så har vi på en måte fratatt oss en dimensjon i tilværelsen. Synes du vi skal være dyra og overlegen? Du sa sist at vi er en generasjon pattedyr på linje med andre med vår tilmålte tid her på jorden, så det grunner jeg litt på. Mener du da at dyrene har like stor rett på livet og døden som vi? Selvfølgelig. Og det er jo viktig at vi tar vare på hvordan vi håndterer dyr her på jorda, i stedet for at vi er så alt for opptatt av at vi dreper dem. For vi har jo tross alt like stor rett til å være her som dyr, og vi skal bare ha et ordentlig forhold til omgivelsene våre, et etisk, høyverdig forhold til omgivelsene våre, slik at vi kan gå i grava med et noenlunde god samvittighet. Det som før var med naturvitenskap, og som for så vidt er ditt tema da, naturen både i arbeid og livet, det har jo nå på en måte fått sånne sider som angår etikk og samfunnspolitikk og sånn, men jeg savner et slags engasjement fra kunstnere. Men hvorfor er det så labert? Tida går så fort, og vi skal bli så veldig berømte. Og det er klart at det er ikke så lett å engasjere seg i alle ting på denne tida her. Men jeg mener jo at det er ganske viktig å ha et forhold til det. At den skaffer seg et ståsted i denne debatten her. Du har jo et ståsted som rekker tilbake til gamle Hellas og er i en tradisjon, både når det gjelder faget og det figurative og i det hele tatt, men likevel så har jeg en følelse at det er ikke noe umoderne. Nei, eller hva du synes selv? Jeg prøver jo å definere da at dette er jo, jeg lever jo i den moderne tid, og dette er jo meg. Og dette er jo min opplevelse av det her. Men jeg står jo på skuldrene til alle de som har arbeidet før meg. Mm. Det er jo det som er min situasjon i hvert fall. Mm. Du gikk fra akademiet og er i gang for fullt. Og de siste arbeidene dine så ser jeg en tendens til at formen blir enda kanskje en liten smule mer abstrakt. Du har med plakaten fra utstillingen din. Ja. Og det er jo kjæringene som kommer, så altså, der ligger det en elefant og sover, men det der er da vitterlig en elg. Det er vitterlig en elg, det er det. Og jeg har jo kalt akkurat den der for et landskap, og det er jo akkurat slike ting som en ser jo flere ting i den samme tingen. Altså det er jo flere sider som jeg må forholde seg til. Altså et elghode har en form som godt kan minne om et norsk landskap, og den faller jo da rett inn i den formen der da. Hvordan tror du du utvikler deg videre? Vil du gå i samme retningen som du er nå? Er det en motorsaga av tre som vil bli ditt uttrykk?
Akkurat nå så er det nok det. Men jeg vil jo aldri forsverge noe som helst i tida framover. For det er jo bare altså, behovet mitt som må styre hva jeg, i hvilken retning jeg går. Det som slår meg er at det her er sent gjort. Det tar mye arbeid og mye flid. Det er for øvrig en som har definert intelligens som det med evne til å gjøre seg umak og gjøre seg flid. Og det er jo du i forarbeidet. Har du noen gang en følelse av at det er så mye støy og så mye annen type uttrykk som flimrer forbi, at skulpturen på en måte har en trang plass? Ja, vi står jo litt i bakerste rekke når det gjelder klart, altså, det, muligheten til å nå publikum. For det er så mange mye sterkere ting som presser seg på. Men jeg tror nok det at hvis kanskje skulptørene var flinkere til å nærme seg livet i sin helhet, så ville nok kanskje nedslagsfeltet være større og bedre. Jeg så i en bok at den opprinnelige skulpturen var det hellige treet, totemmet. Ja. På en måte så er jo du ganske nær det fortsatt. Jeg prøver jo å finne sjelen som ligger gjemt inne i kabben, selvfølgelig. Ja, og der må vi avslutte samtalen vår. Og jeg vil bare si det sånn at jeg tror kanskje det er slik at det Øyvind jakter på med motorsaga og i livet for øvrig, har noe å si oss moderne mennesker og understreke moderne mennesker i vår turbulente og kanskje litt selvopptatte samtid. Takk for praten.